tror jeg skal prøve å ta unna litt av pratinga nå før jeg kommer ordentlig opp på fjellet. Det er litt vind i lufta, så jeg redder det kan bli ganske bråket etter hvert. Det begynner å nærme seg slutten av februar. Og det er jo den beste tida for vinterjakt på rype. I dag har jeg kjørt et godt stykke hjemmefra og til et terreng som jeg har vært litt i før. Jeg har ikke vært akkurat her jeg skal gå i dag, men har vært en del i området. Bare for å ha det sagt, så har jeg med storkamera og storlinsa i dag. Planen er jo å få zooma godt inn på rypa i skuddøyeblikket. Og sånne bilder har jeg forståelse for at ikke er for alle. Det er jo nærbilder av dyr som dør. Hvis det ikke er for deg, så er det vel det beste for alle at du bare skipper den her. Jeg finner en del rypemøkk på rabban hvor det har blåst av her. Får kjørt pumpa en del her, ja. Det er jævlig bratt. Så godt så langt. Det ble ikke noe filming oppå der. Det ble såpass mye vind og såpass kaldt at jeg hadde kamera i lomma. Nå har jeg kommet et stykke lenger ned. Nå har jeg endelig funnet en rype som sitter og beiter. Nå skal jeg kjore fast bikkja og prøve å snike meg på skuddhold på den. Du er med og henter rypa. Det der smakte så jævlig godt. Nå hadde jeg gått dritlangt. Og opp og ned. Og rundt og overalt. Og speida med kikkert. Og ikke sett det eneste rype. Hadde egentlig gitt opp. Jeg skulle krysse over bak der. Og så jeg 200 meter unna, synes jeg så noe. Tok opp kikkerten, så satt det faen med rype. Jeg fikk snike meg innpå. Jeg fikk satt opp kamera. Og jeg fikk lagt meg ned. Og jeg fikk skutt. Og det var et godt skutt. Så nå er jeg på vei ned for å hente rypa. Nei, slipp. Slipp. Er så bra. Helt nydelig. Det ble rype til slutt. Han fikk fram godfølelsen den der. Jeg så jo når jeg var nede og hentet den rypa der at det var en del spor som gikk ned i bjørkeskogen. Og det betyr nok at jeg har gått alt for høyt i dag ettersom jeg ikke har sett noen ting før jeg kom ned hit. Sånn kan det bli noen ganger, men lyktes til slutt, og det var utrolig deilig.